allora le... Vi mostro di rimacca! Che mai? Che rimacca! Det er ikke uvanlig at jeg våkner av lydene fra Finland. Det har jeg gjort så mange ganger. Men ikke sånn som nå. De må ligge stille. Den gangen her de på Ullevål sykehus annerledes. De har hatt et stygt fall. De har hjernerystelse.